Det kan vi ta det på nytt? Ja, jeg sitter fast, jeg. Sånn, skal jeg bare snakke nå? Ja. Ok. Anna, det er arkitekt. Anna, jeg har lagt kubbet deg anta. Jeg har også hittet sikkert det, kubbet deg, iyo macallimiinta iskoolka iyo iskoolka xitaa asberia ay la khodkem oo hawala khodkem oo aan seexo madrasa skoolen var egentlig ikke noe jeg måtte likte å dra til så når jeg ikke dro til det så merket jeg faktisk at det var gøy å dra til det skal jeg si det på norsk kurdisk ikke sant skal jeg oversette koronaviruset har krasjet ramadan måneden noe som gjør det vanskeligere for meg og familien min تشينا بهم كما يمكن هبدو واكون على الاقل مثلين بيني واصدقائي ايتيان ايدي حس اتسكا يا تحتصبا حركة حوغة هو أذقهن علشان أنا نيرا أهل ساحبي ذي مركة أركوئي وهبوا إستينا لكن هذا عفمات كان كوفة كلنا وإن شاء الله وفضها ناسا ده موضي قط من دي ريجلنا fordi det blir mindre smitte. Jeg skulle ikke tro at madrasa, eller jeg skulle ikke mithemse når jeg bor madrasa. Jeg har bare ikke all hajat til kadime. Tror jeg er ferdig.